Jeg holdt på med rus siden jeg var 8, for jeg stjerte jo alkoholen til far min. Nå gjorde jeg jo stadig støtte og fikk en rundhjuling, så det holdt jeg det hver gang, men jeg gjorde det for det. Å miste verdigheten sin, dere, det er ganske tøft. Når man blir narkoman og føler seg sånn som jeg var, da, og kommer på utsiden av samfunnet, da er det fort gjort å føle seg glemt. Kunne oppleve at politiet kom og ba meg om å gå fordi at jeg satt i gågata og leste avis. Jeg sitter bare og leser avis, jeg gjør ikke noe gærent, jeg gjør bare som vanlige mennesker. Og da fikk jeg som svar, husker jeg, at du aldri blir et vanlig menneske, du Ole Morten. Hei, jeg heter Geir, kommer fra Lions. I dag har dere vært så heldige, vil jeg si, å få sett filmen Røde Eple. Når jeg var 30 år, så ble jeg pappa. Og jeg sa at veldig mange av vennene mine hadde dødd innen jeg var 30 år. Utrolig mange. Så jeg sa at nå har jeg overlevd. Når jeg er 30 år, når jeg blir pappa. Nå er det slutt. Hvor mange sprøyter kan man ta før man blir avhengig? Jeg regner med det er heroin. Det er et ordtak som heter det at en er for mye, og selv 1000 er ikke nok. Altså den første sprøyta, jeg vil ikke ha noe annet. Det tok 23 år av livet mitt. Mange millioner kroner. For vi vet at så fort vi tar en sprøyte, så er faren så altfor stor at vi ikke fungerer lenger. Da går alt gærent. Da mister vi hus, hjem, kjæreste, respekt, selvrespekt, selvbilde. Innemellom så ble jeg tilbudt metadon 3 ganger på de 10 årene, og jeg sa nei. Altså, hvorfor i all verden skal jeg, da kan jeg ikke bruke heroin. Som å bytte bort heroin med metadon. Men til slutt så tenkte jeg at ok, det er det eneste som ikke har prøvd, det å kristne om. Jeg prøver. Og det gikk. Nå er jeg 51 år, jeg har aldri jobbet noe særlig hele mitt liv. Jeg har ikke en CV å vise til, som jeg sa i stedet, jeg sitter veldig mye i fengsel. Vi satt og polte mange ganger. Det har gjort meg gæren. Så jeg har ikke så mye sånn positive ting nå. Og så håper jeg liksom at det jeg gjør nå, da, at det har betydning. Rett og slett.